i skapet igjen. Men aller først, for mange er vinteren en påkjenning, og på konferansen Krafttak mot selvmord i regi av Norges Røde Kors ble det denne uken lagt fram en studie av etterlatte selvmordsbrev, hvor det kom frem at selvmordskandidatenes opplevelse av nettopp januar, den er veldig tung og vanskelig. Og etter at denne studien av etterlatte selvmordsbrev ble lagt fram, så slo dere i Noregs Mållag alarm. Og Yngvar Jønsson, leder i Noregs Mållag, hva er det dere reagerer på? Vi reagerer på av at de 120 selvmordsbreva som ble skrevet i fjor, var ikke et eneste på nynorsk. Ja. Så det reagerer dere på? Ja. Jeg har tatt med noe døde meg. Ja. Dette er språkpolitisk skandale, og det hører vi på reaksjonene her også. Ja, folk er sjokkert. Du har tatt med en selvmordsbrev? Ja, det har jeg. Her er et brev fra en 23 år gammel mann ifra Vinje, nynorskens heimland. Mm. Som allikevel skriver i sitt brev, jeg orker ikke mer. Åh, dette er ikke bra. Hva burde han ha skrevet? Han burde ha skrevet, jeg orker ikke meg. Ja. Det er mye penere også. Ja. Mye penere. Du har flere brev med deg? Ja, jeg glemte meg. Jeg har fått et legge på røret brev fra en 19 år gammel jente fra Otta. Hei på deg. Ja, nå finnes jo ikke hunden. Og finnes jo ikke hun lenger, så det er vel litt over streken. Det, jeg er ikke prest eller filosof, jeg er språkmann. Ja. Men hun skriver i sitt brev, derfor vil jeg gjøre slutt på alt. Bedre her ville ha vært... Av de grunn, kjære leser her, velger jeg nå å drie ut av livets egen dans. Det er jo vakkert. Ja, det er vakkert, jeg skjønner. Men... Men du, det er klart, jeg forstår poenget ditt, men du reagerer også på andre ting, altså at ikke ransmenn og kriminelle bruker skurker mine... Skurker og banditter, mener du? Ja. Ja, nei, når de raner en bank, så sier du, opp med hendene, eller skyter jeg. Bedre ville vært, opp med hendene, dikkar, eller skyter jeg. Maximilian, ta deg umerket sedjene og legg grunkene opp i kassene. Ja. Pass på fargeampullene. Hei, fargeampullene. Herre store skapet. Tykker du ikke det er mye bedre? Jo, jeg kan være enig. Er det noe mer du vil si før du drar? Klart det hadde vært hyggelig om også selvmordsbomberer kunne snakke nynorsk. Slik kan jeg spreng alle i luften! Ja. Kan jeg låne en tennstikk av noe? Ja, du er... Du har det ikke så veldig bra, du, Jønsson. Nei, jeg har det ikke så bra. Jeg vakner midt på natta. Jeg vil skrike, men så har jeg ingen munn å skrike med. Jeg vil gråte, men så har jeg ingen øyne å gråte med. Så vil du fise? Ja, så har jeg ingen stump å fise med. Takk skal du ha, Jønsson. Lykke til. Det var bra.